Hvordan starte en tur på Spot? Trykk taks for å få fram takslista. Når takslista kommer fram med de forskjellige taksene, velg Spot ved å trykke på Yes-knappen. Gå ned til turtillegg, trykk Yes, og velg Oslopakke 3. Kjør ferdig turen. Når du kommer fram, trykk på stopp. Velg betaling. Og velg hvordan kunden ønsker å betale denne turen. Hvis det er kontant, så velger du kontant. Er det med kredittkort, så velger du EMV. Er det en rekvisisjon eller gjeldsbrev, velger du rekvisisjon. Vi prøver det på kontant. Trykk betalingsformular kontant. Spør kunden om vedkommende ønsker kvittering. Hvis han ønsker kvittering, gå ned til antall kvitteringer. Trykk på 1, enter, og skriv. Velg skriv, og så ledig.